Var du på VAMP-konsert på tirsdag? Det var jeg. Det var en helt fantastisk opplevelse. Hva synes du om hun færøyske Eivør? Ja, nei, hun synger jo helt fantastisk, og så ser hun jo like nydelig ut, så det var jo en hit, virkelig. Vi var backstage og fikk møte Eivør, som har en solokarriere utenom å synge med VAMP. Hun er fra en plass med 1000 innbyggere, og på Tysvær Arena så var det over 3000. Jeg har lett, der alle har lett. Når VAMP nå reiser rundt med Kringkastingsorkesteret, har de jo med seg Eivør Palsdottir fra Færøyene. Øyvind Staveland beskriver gjesteartisten som en blanding av en engel og en hulder. Eivør fant meg på en festival for 1 år siden. Halvannet år siden ble det. Ut forbi Kragerø på en øy som heter Skottøy, selvfølgelig. Og der opptrådte hun før oss, så vi kom litt sent inn og fikk ikke høre hele konserten. Men det vi hørte, det bidro jo sterkt til at vi hadde den i bakhodet. Og vi ville gjøre et nytt prosjekt. Vi trengte litt drahjelp og ha litt gjester denne gangen og sånt også. Så da stilte hun absolutt med kvaliteter som kunne bidra det. Hun har så stor spennvidde, så hun gjør mye rart og mye forskjellig og sånt, men det er absolutt et levende element, for å si det sånt, i musikken. Det drar det et hakk videre og sånt, og det synes jeg hun er utrolig dyktig og kjekk. Jeg synger litt på færøysk, og så synger jeg også litt på haugesundsk. Eller jeg prøver. Og Øyvind og Odin og drengen i VAMP, de har prøvd å lære meg å uttale og rulle med ærene. Kan vi få høre noe på haugesundsk? Det er en setning i VAMP-tekstene som jeg har øvet meg veldig mye på. Jeg synger den ikke selv, men det er en god øvelse. Og det er korte, skjorte ermer. Jeg skal tålig blåse løvetans fallskjermer når du ligger der i korte skjorte ermer. Eivør er oppvokst i en kreativ og musikalsk familie på Gøta, en liten bygd med 1000 innbyggere. Her startet hun sitt første band i en alder av 12. Jeg har alltid, så lenge jeg kan huske, har jeg vært interessert i musikk og elsket å synge. Og min drøm har alltid vært å bli musiker. Og det var bare noe som skjedde når jeg var helt lille, og det bare har aldri forlatt meg på en eller annen måte. Here I go, it's coming for me through the trees. Da hun var 16 ga hun ut sitt første album, og nå 11 år etterpå ser det ut til at hun har gått litt vekk ifra folkemusikken. Jeg pleier å si at den har litt kvassa tenner, eller enn mine andre CD-er, det er min kjøtte CD. Og det som jeg har gjort tidligere, har jeg haft mer røtter i folkemusikken. Og det her beveger seg litt vekk fra det. Da hun var 16 ga hun ut sitt første album, og nå 11 år etterpå ser det ut til at hun har gått litt vekk ifra folkemusikken. My hands, his little heart, it beats so fast, and I'm ashamed of running away. Hun har gjort stor suksess som artist i Sverige, Danmark og på Færøyene. Men hvordan tror du det er å bli mottatt som soloartist i Norge? Jeg er ikke den type som gjør meg de store forventninger alltid, men nå har jeg gjort denne plate, og jeg er veldig fornøyd med den, og jeg håper at nordmenn vil ta godt imot den, og at jeg kan komme og spille litt mer her i Norge. Det vil glede meg å gjøre det. Og ja, men når man er ferdig med en plate, så har den sine egne vinger, og det er ikke mye mer man kan gjøre enn å bare håpe det beste. Oh, here I go. Don't let me go. Hold me down. It's coming for me through the trees. Help me. Og neste år har jeg planer om å lage et nytt album, og det må vi se hvordan det blir.
Bambi inspirerer meg veldig mye til å skrive, det gjør de. Men nå skal vi se hva resultatet blir neste gang. Og tittelen på plata? Larva? Ok, betyder det samme, eller? Det betyr det samme, larva. Ja, fantastisk. Ja, jeg likte den titelen fordi at denne CD, dette album, det en stor forandring i min lyd, faktisk. Og jeg tykte at larva var et godt ord for den her, et godt navn.